Skal sjekke ut. Jeg vil ligge hjem. Hei, og velkommen til YouTube-kanalen min. Wasn't enough.
Nej. You think you know just who I am. Think you know all there is to. Can we reach an understanding? Are you gonna hear me through? I gave you all I had to give. Gave you all that there is to. Now my heart is so damn empty. Said you wanna cut me loose. Well, come walk a mile in my shoes. Watch these tears run black and blue. When my strength is nearly gone, I'll rise to face the morning sun. So if my lights start growing dim and there is nowhere left to run, you better to black, and if there is no turning.
you're gonna see me standing tall, 'cause you know that I'm a warrior. Jag tycker till en grund och så får jag äga. Det var tid att få nu. Dejlig då. Dejlig då. Väger vi fly från mig? Nej. Kyr vi från mig så ska vi fly från mig. Whatever. Nei, ikke din. Det kom akkurat ut herfra. Takk. Mamma lat. Seriøst? Ja, men jeg må... Du! Det var ikke min. Jeg blir rik, så skal jeg ta den. Nå skal jeg bruke 45-78 kroner. Det kommer vi uansett. Da avslutter jeg vloggen her. Vi er hjemme, vi har ikke kommet til her. Og da... Jeg orker ikke å oppsummere det. Det blir veldig like mye en gang fordi at... Jeg må jo på vei hjem, egentlig. Så det blir litt vlogging, så jeg prøver å prøve nok hos dere, og... Ja, jeg sier ha det. Ha det!